Stavanger, the most beautiful city. Marvelous. Det eneste man kan si om været i Stavanger er at det er grått og trist. Det er mange regnbyger. Solen den skal visst nok vise seg bittelitt, men det er noe helst regn og surt vær det går i. Og det skal det fortsette med i morgen også, men dog med litt håp om at solen viser seg av og til i det minste. Ha en riktig, riktig god dag i Stavanger. Don't have any art, you're pretty much lost. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap. Hedenskap holdt ut. Nå begynner det stige her oppe. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Nå var det sånn de jobber under krigen nå for å finne disse her sabotørene. Hedenskap holdt ut. If you don't have any art, you're pretty much lost. Hedenskap holdt ut og utlovet vekk.